I dag er det mer survival. Og snakk om off-cam, altså. Jeg har spilt mye. Veldig mye. Se det her. Jeg har til og med skaffet oss litt jernressurser, litt mer jern. Ja. Og så stig. Så jeg kan egentlig bare brenne det jernet. Se, så kan jeg vise dere hva jeg har gjort. Se her. Var ikke det fint? Eller sånn survival fint, ikke sånn kjempefint, men sånn survival fint. Så her ser du en bakke, altså her når man miner, så liksom, det er jo sånn, det kom en slags ruine her, så jeg bygde en bru over, og så stopper jeg da. Så ja, jeg har startet litt i gang med minen og sånne ting. Så ja, så jeg kan bevise det. Se. Så jeg står her og ut. Se her. Jeg har ikke utforsket den ennå. Så ja, kan jeg egentlig bare begynne å mine. Så ja. Ja. Det var det mining for i dag. Hihi. Ok. Så bare får det til å bli morgen. Og så har jeg fått et nytt skin. Jeg kan vise dere det. Skal vi se. Woo! Look at how I am awesome. That. Ja. I dag så skal vi få enda mer tre, for det er med. Vi har tre til et hus. Ok. Vi skal ha et skikkelig hus. Jeg har litt lyst til å lage en Rolf. Hvis dere vet noe hva en Rolf er, hvis dere har sett på Truls Gamegut. Det er jo en YouTube-kanal. Men nå har han jo lagt en ny bruker, så ja. Ja, vi har tenkt å lage Rolf. Men vi trenger veldig masse jern. Så ja. Skal vi se. Nå har vi litt mer tre. Konsentrerer vi nå. Nesten 2 stakker. Ja, tusen takk. Jeg tenkte å brenne til stein. Så kanskje vi kan gå opp og ja, vi har ikke spade. Jeg lager en. Vet dere hva for en spade som hogger fortest? Skriv i kommentarfeltet! Hvilken spade
kan gjøre det hogge kjappest. Jeg vet hva, jeg kan egentlig bare si det nå. Det er golden spade. Faktisk, det er faktisk det. Hvor skal huset? Mushroom! Mushroom! Så her ser du litt av den der, ja. Og så, jeg skal vise dere en dritkul ting. Som kanskje flesteparten av dere ikke visste. Skal vi se. Se hvor fort du hogger med øks. Det er like fort som du hogger torch med fister. Pluss du får masse sopp. Sap. Yes, de er brune. Da kommer det bli masse suppe. Som jeg hater det på ekte. Det... Wee, hihi. Det. Jeg synes sverd er sånn skikkelig kult, hvis du ser liksom på håndtaget. Det. Sappe. Skal vi gå tilbake til hus? Skal vi ta den sjansen? Ok, som det er. Ok, så der har du huset da. Men nå må vi avslutte episoden. Takk for at du så på. Jeg beklager at denne episoden ble litt liten. Men jeg er opptatt på siden, for det er så masse lekser og skole og sånne ting. Ja, tusen takk for at du så på. Ha det!